Ja, da vi inne fra Skrausåsetra, og Steinar, i dag har vi brukt dagen på en del testing og mye skigåing, og hva førsteinntrykket fra løypa og snø og så videre? Det at det veldig fine forhold. Det fin snø, det stedvis ganske trått, men forholdene generelt veldig bra, og stavfestet veldig godt. Ja, og hvis man tenker i forhold til hvordan slip man skal velge, hvordan struktur da, man skal ha under skiene, så har vi landet på... I dag så lander vi på en blå slip, en type medium, ja. Og det kan i morgen være aktuelt med en rill oppi den når snøværet kommer, og det må vurdere utifra grovheten på den slipen. Ja. Og så har vi testet produkter både på gli og feste, og har lagt ut tips til Fredagsbirken. Hvor finner man de tipsene? De tipsene har vi på sl.no under magasinet, og du finner de også på OS Langrenn. På Instagram. Ja. Ja. Og da kommer vi bare til å jobbe videre og teste mer og komme med nye tips i morgen. Nye tips utover dagen. Følge med videre. Ja. Ja.